M-O-N-S-T-E-R. Monsters, monsters, yes we are. Hey, Vegas got me falling apart. Dracula stealing my heart. Claudine Wolfie make me howl at the moon. And you're the finest fish in this lagoon. I clear the Nile, you so beguiled. Even though you act so vile. And Deuce has Stone Cold style. These are my boobs, my skeleton crew. A little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster? Monster hot. Nix Sword Affen. Ser ut som alle i nytt sår aftenhumør. Dette kommer til å bli det beste året noensinne. Alle vennene mine har store planer for det nye året. Det bare sekunder igjen før midnatt. 8, 7. Jeg bare ikke klar for 2013. Wow, gjorde jeg det der? Frankie, hva det som skjer her? Ikke rør noen ting før jeg finner ut hvordan jeg kan mikse det. Se på alle sammen, så spente på det nye året. Skulle ønske jeg var det, som Claudine her. Jeg skal lansere min egen skrekkule kleskolleksjon. Ordet som beskriver 2013 for Cleo er total kontroll, så klart. Klart du kommer til å kurere skaliose. Klo, hva gjør du for noe? Hva? Jeg bygger ikke et fort av zombier i hvert fall. Det er helt sikkert. Plum, plum. Operetta skal skrive en rockabilly-opera. Venus skal organisere en full opprydding på stranden. Rebecca skal fly med en rakett over Monster High. Ser du? Alle de andre monstrene har planer for 2013. Alle andre bortsett fra meg. Men gjør ikke det alt litt mer spennende? At du ikke vet hva som skal skje? Kanskje. Det er så mange overraskelser som venter på deg i det nye året. Ja, du har rett. Hei, når var det du ble så smart? Det er egentlig en hemmelighet, men jeg har faktisk litt av en hjerne her inne. Det er ok å ikke vite hva du har i vente. Vet du hva? Nå gleder jeg meg faktisk til 2013. 3, 2, 1. Godt nytt år! Godt nytt år! Hei, monstre! Ikke frykt neste år. Logg deg inn på monsterhigh.no og feir 2013 sammen med Monster High, der skrik blir virkelighet.